Send svampen til den som må si noe romantisk på et eksotisk språk. Kan noen noe annet språk? Kan jo et eller annet ord på spansk. Eller? Japansk, men det er eksotisk. Ja, eksotisk. Det er liksom ikke romantisk. Nei, men bare si det. Jo, det høres romantisk. Japansk hørtes... Hvis du sier det på en romantisk måte.